jobba med det nå til å fortsette med det. Og da mener de at de skal ha et anbudsgrunnlag klar i mars da, 2019. Og da er det også det realistisk da, at vi kan fatte en byggesak i august, sett etter i 2019. Det det som tanken da. Furukammen, ja, det var spørsmålet om salg og Furukammen, ja, det mener jeg at han bare kunne gjort egentlig for et år siden, salg av Furukammen, men jeg vet ikke hva skittet det kommer inn og bu på det, for å si det slik. Men det går sikkert an å annonsere på nytt, ja, det går fullt med det der, sånn. Det var ikke slik at noen som du legger for salg og ikke får skjerm det om, det kan du komme tilbake på. For å se om det blir aktuelt, sånn kan det være aktuelt. Ja, jeg vet ikke hva det var. Det var svært et verkt for deg, men det var noe mer. Okay. Hvordan å stille en bare et lite spørsmål? Ja, vi hører det fra... Ja. Direkt. Når det gjelder interkommunal søknad, har du ikke fått svar på det? Nei, det er en del av den der søknaden om idrettsfunksjonen eller godkjenningen til firmaet. Jeg tenker at det er hjemme, så må jeg ikke hjemme samtidig, så jeg rekker meg at jeg får svar samtidig. Og det har firmaet 2 måneder frist på å svare ut. Det er søknaden da. Søknadsfristen var 15. november, og så er det her en frist fra 15. januar med å godkjenne. Jeg får høre om han har fått svar. Ja, jeg vet det. Jeg tar da med han hundreste med henne i går, og jeg begynte å lure på om det kunne være et problem da, eller om det kunne være en feil at vi ikke har fått det egentlig da, men de har litt andre utgangspunkt enn da de har godkjent det, de har ikke godkjent prosjektet her, så de er egentlig kun det svaret de trenger. Men hos da så blir det sannsynlig litt behandlet som i lag var sammen på det da, så da har de frister hentet en veldig interesse for å være sikker og ringte på fylket i går, ja, på fylkeskommen der da, på kulturavdelingen av det for å høre om de hadde synspunkt på å ta del, og dem mente at det måtte egentlig være det egentlig slik da, slik at det er med som en del av de søknadene, men dem da. Så at de har i kristen og kanten kan ta ja, det var jo ganske høyre ut da. Det er jo sparebildetristen, det da kan du si. Kampen i januar 2019, da. Så et spørsmål til. Fordi at når du sier oppstart august september her, så jeg som jobber på skolen, hvorfor skal... Da tenker jeg baner og sånne ting. Ja. En klar den hjelper der, da. Ja, det er jo en sak der, selvsagt. Så ga meg det. Det er klart at det er en av... Det er en av... Gjør å jobbe seg nå med... Ja, det er ikke helt takk i dag, da. Ikke sant. Forhåpentligvis da på det da, men utviklingen, og da blir det noe skadet ut på anbud det også, og de kan jo like an til å komme ut på anbud og tenke samtidig, så det er klart at da vil nok ikke starte ferdig til jeg begynner å grave av først på en jobb og skole i dritt. Det er jo ikke mulig å få til da, men jeg kan jo kanskje komme i gang tidligere da, til at det var mindre anlegg og mindre prosjekt, så jeg kan jo håpe at det kommer i gang nå enn 2000 og jeg skal ikke si at det ikke er mulig, men det er klart at det var litt på hva som kommer i gang. Men det er bare et mye prosjekt, og det kan jo være det at det får komme godt i gang. Men at det absolutt er ferdig, det skal man ikke være til i hvert fall da. Men det kan være en målsetting. Et håp. Bare at det blir en anleggsperiode, men går det på direkte på det som jeg har gitt til deg? Vær så god. Ja, det gjelder landskapsarkitekt. Det må sikkert planlegges enda mer der også i forbindelse med det arbeidet som er gjort. Det er landskapsarkitekt. Vi fikk et anbud på 50 000, vi har bevilget 150 000. Er det kjennemål på de? Eller skal det utlyses nytt anbud der også for å oppfylle kravene til anbudsutlysning? Det er noe skikkelig sammenheng med både delene på banen og på sømmehalvdelen, kan du si det sammen da. Det er behovet for mer tjeneste da. Ja, for jeg ba om innsyn til den faktureringen, det har jeg ikke fått.
komplett. Akkurat. Ja. Et siste spørsmål, Brød. Det får jeg med. Ja. Hvis det ikke blir godkjent som interkommunalt, har du plan B? Har vi plan B? Har vi plan B, ja. Nei, det var ikke noe plan B på det, jeg har ikke noe plan B på det, men det er klart at det er noe det er viktigste, punkt 1, det er noe viktigste at hun får godkjent, skallemiddelsøknaden som sa da, og prosjektet som da, det er ikke sant, og det gir jo noe 18 millioner i testgrunn i seg selv. Så det er klart at det er noe, det er noe det som er det viktigste, da, det er noe, det er klart at det er noe, og hvis den får det godkjent som vi ikke kommer til å ha, så er det en del bonus selv om det er hardt. Da må det overgi, som det er jul så her, så får du siste ordet da. Nei, jeg hoppet på purekammen, jeg. Legger du ut igjen, for selv? Jeg trengte en ny sak på de. Nei, jeg trenger det. Ny annonsering, oppfordret til. Ja. Fort ok. Da skjer spørretimen der over. Så vil du sjekke seg kaffe her.